Sanpo Toki var en selvsikker og til dels arrogant type. Han ble født i 1887 i Tokunoshima, som er en øy som ligger omtrent så langt sør i Japan som det går an å komme. Toki trente både judo og karate og kendo, og i 1906 så ble han på en måte headhuntet til Kodokan-senteret på bakgrunn av rykte og omdømme sitt, og han som hentet Toki til Kodokan, han het Kaishiro Samura, og han fikk senere tiende dan i judo. Og grunnen til at jeg kaller Toki, eller Sanpo Toki, arrogant, har ikke bare å gjøre med min mening om akkurat det her. Sanpo Toki klarte nemlig å bli utvist fra Kodokan på grunn av, hva skal vi kalle det, en litt slapp holdning til det gjeldende reglementet på Kodokan. Men nøyaktig hva var det han gjorde, hvorfor ble han utvist, og hva skjedde etterpå? Det skal vi høre mer om i denne episoden av Judomania podcast, som fortsatt tar for seg judo, kampsport og selvforsvar. Og jeg som lager denne podcasten heter Arne Midtlund, og jeg har trent judo siden 1983 og lagd en nettside om judo siden 1997, og nå lager jeg altså denne podcasten, og den finner du på judomania.no/podcast. Dette er den tiende episoden av podcasten, og i dag skal det handle om en av de aller viktigste handlingene i judo, nemlig det å hilse ved å bukke til hverandre. Men først tilbake til Sanpo Toki, som jeg startet denne episoden med. Hvorfor ble han utvist fra Kodokan? Og det korte svaret på det er at Toki hadde rett og slett en tendens til å havne i bråk. Og på den tiden her, altså på begynnelsen av 1900-tallet, var det ikke uvanlig at judoutøverne fra Kodokan ble utfordret av utøvere fra andre skoler. Og bare det i seg selv viser jo at det her var en litt annen tid. Og sånne utfordringer kunne enten skje i litt sånn ordnede former via avtalte konkurranser, men det var også sånn at utøverne på Kodokan kunne bli utfordret på gata av nærmest tilfeldig forbipasserende. Så grunnleggeren av judo, Jigoro Kano, sa tydelig frem at det var ikke noe han ønsket, det var strengt forbudt å svare på slike utfordringer. Han ville jo absolutt ikke at judo skulle ende som en slags form for street fighter-greie. Judo skulle jo være med på å utvikle den moderne Meiji-borgeren, der samfunnsnytt og gjensidig respekt skulle være viktige verdier i den moderne kampformen judo. Og vi kan vel si det sånn at Toki ikke akkurat fulgte disse reglene. Han var kjent for både å utfordre andre og selv å takke ja til utfordringer, eller i alle fall ville takke ja til utfordringer. Og når 15 brasilianske marinegaster utfordret Toki til kamp i 1912, så tok han den utfordringen, vant over alle sammen, og dessverre skadet han også flere av disse marinegastene underveis. Den brasilianske ambassaden sendte derfor en formell klage til Kodokan, og Jigoro Kano utviste Sanpo Toki. Og han var faktisk utvist i over 5 år før han ble tatt inn i varmen på Kodokan igjen. Og i løpet av de 5 årene så reiste han litt sånn rundt i Japan og trente litt og trente andre og drev som en sånn freelance kampsportlærer. Og ifølge Trevor Leggett, som jeg har vist til i tidligere episoder av podcasten, så gjorde det sterkt inntrykk på Sanpo Toki at han ble utvist fra Kodokan, og også ifølge Leggett så var ikke det første gang han hadde blitt utvist. Tidligere så hadde han også blitt utvist i 6 måneder for å ha banket opp 5 personer som prøvde å overfalle ham i en bakgate.
Det kan jo høres litt sånn urettferdig ut at han ble utvist på grunn av det. Han måtte jo rett og slett forsvare seg sannsynligvis da, når han ble overfalt på den måten. Men jeg tror noe av poenget her er at det selvforsvaret burde stå i forhold til angrepet, og at det ikke ga Kodokan et særlig godt rykte at de fem personene som overfalt ham ble liggende igjen med store skader etter det overfallet. Uansett, nå var han tilbake igjen som judotrener på Kodokan, og fra han kom tilbake i 1917 til han døde i 1945 som offer for et flyangrep i Tokyo mot slutten av andre verdenskrig, så var det sånn at han la nesten mer vekt på hilsing og høflighet og ydmykhet enn på selve judoteknikkene. Og da Toku kom tilbake til Kodokan igjen, så var den arrogante unge mannen som nektet å lære seg fallteknikk, fordi ingen kom til å klare å kaste ham likevel, han var borte. Og i stedet så møtte utøverne en trener som mer enn gjerne korrigerte den korrekte sitte- og hilsestillingen 5-6 ganger før han var fornøyd, nettopp fordi han så på en korrekt sittestilling og en korrekt hilsing som noe av det viktigste uttrykket for respekt overfor alt som har med judo å gjøre. Og Trevor Leggett, som trente på Kodokan og observerte dette her med egne øyne, sier at Toku sto i døra inn til dojoen, altså til treningsrommet på Kodokan, og der korrigerte og kommenterte han alle som utførte et slapt og uinspirert bukk før de entret treningsrommet. Det var også slik at Toku fikk slag, og han ble fysisk redusert etter det. Likevel så fortsatte han å møte opp i treningssalen, altså i dojoen, og alt han klarte da å gjennomføre var en slags håndbevegelse som skulle ligne på et armkast, og utøverne i klubben, gjerne høyt graderte konkurranseutøvere, oppgaven de fikk var på en måte å late som om de ble kastet, så Toku gjorde en litt sånn hjelpeløs håndbevegelse, og så kastet de høyt graderte utøverne seg i bakken med full kraft, og noen ganger så var det til og med sånn at de måtte strekke ut den ene armen og gjøre sånn at Toku ikke falt over ende etter å ha kastet disse her i bakken. Og tanken bak det her var vel at man skulle minne alle utøverne i klubben på hva den viktigste verdien i judo er, nemlig respekt og respekt overfor trenere og andre utøvere i klubben. Og nå begynner vi å bevege oss over mot det som er hovedpoenget med denne episoden, og det handler om hilsing, og da har jeg lyst til å bare gjengi et uttrykk i Japan. Skal først prøve å lese det på japansk, og det er jo selvfølgelig ikke lett, for jeg kan ikke det språket i det hele tatt, men jeg leser det sånn som det står skrevet, og det uttrykket går omtrent sånn som det her. Rei ni hajimari, rei ni ovaro. Og uansett om det ble lest riktig eller ikke, så oversettes i hvert fall det uttrykket med begynn og avslutt med et respektfullt bukk. Og det betyr ikke at man kun skal bukke før og etter trening, eller før og etter kampen, og så er alt greit. Det betyr derimot at alt som skjer i en judosammenheng skal på en måte gjennomsyres av denne respektfulle holdningen. Og for de av oss som har fulgt med litt på OL fra Tokyo nå, har vi vel kanskje sett dette her, at utøverne hilser fint og høflig på hverandre, og så går de intense kamper, og så takler de hverandre på en fin måte for kampen etter den er ferdig.
Og alle judotreninger startes og avsluttes med at treneren eller en av utøverne sier rei. Deretter bukker utøvere og trenere høflige mot hverandre, og så kan treningen starte. Og det samme skjer jo da når treningen avsluttes, og det en sånn fin felles ting for all judotrening over hele verden, og jeg synes det bidrar til å skape en god og verdig ramme rundt judotreningen. Og nettopp disse reglene for høflighet jo blant de faktorene som gjør at kampsport fra Asia skiller seg fra mye annen aktivitet og trening. Man har riktig nok ulike former for hilsing i andre idretter også, men det ikke så formelt og systematisert som i for eksempel judo. For å si det med det internasjonale judoforbundets ord, judo mer enn en sport. Og denne hilsingen jo et tydelig og synlig tegn på nettopp det. Men hvorfor akkurat booking, og hvor kommer det herfra? Det har jo selvfølgelig å gjøre med hilsingen, så mer bestemt bookingens plass i japansk kultur å gjøre. Og i Japan så brukes booking til å takke, til å spørre om noe, til å gratulere, til å unnskylde seg, og så videre. Man booker i alle mulige sammenhenger, og booking på en måte et slags kulturelt verktøy som alle i Japan må lære seg å bruke, og alle fra de aller minste barna til ansatte da, i store firmaer bruker booking daglig for å kommunisere ulike holdninger med omgivelsene sine. Og den formen for booking har jeg lest så integrert i den japanske kulturen at man kan se folk booker til den de snakker med på telefonen. Nå må vi kanskje kjapt legge til at dette fenomenet med booking finnes i mange kulturer, også her i vår egen del av verden, selv om det kanskje var vanligere på både 50- og 60-tallet i Norge, så finnes det fortsatt situasjoner hvor det naturlig å booke. Men det blir stadig færre arenaer hvor vi booker, vi bruker kanskje i stedet håndtrykket. Og da kan du, hvis du skal sammenligne de to, så kan du kanskje si at booking i Japan enda mer integrert og viktig i kulturen enn håndhilsing i vår vestlige kultur. Og hvis vi tenker litt over det, så det jo mye vi prøver å tolke ut av ulike måter å håndhilse på, det samme det jo med booking i Japan. Hvis vi tenker litt på håndhilsing da, så det jo, man pleier å tenke på, bruker man hele hånda, eller hilser man bare ytterst med fingrene? Varer håndtrykket for lenge, eller hvor lenge skal det vare? Er håndtrykket fast, eller det slappt? Og sånn prøver vi å tolke litt ut av håndtrykket, og sånn det med booking i Japan. Og sånn praktisk så det jo to hovedmåter å hilse på i Japan. Det enten stående, det kalles for ritsurei, eller så det sittende, og det kalles for sarei. Og selvsagt så jo den stående hilsingen mer vanlig enn den sittende, for det ville jo vært ganske upraktisk å sette seg ned på knærne til enhver tid. Men hvis vi starter å se litt nærmere da på den sittende måten å hilse på, sarei, så har jo den lang historisk bakgrunn i Asia, og kildene mener at den oppsto, eller inspirasjonen til denne måten å hilse på, kommer fra Kina. Og det mye fint med å sitte og hilse. Den sittende stillingen blir sett på som stabil og behagelig. Men i en sånn gammeldags og krigersk kultur, så det jo en risikabel posisjon, og man bør jo være i stand til å komme seg raskt opp i en mer gunstig posisjon, dersom man blir angrepet, og slik var det jo i gamle dager, at man kunne risikere når som helst og hvor som helst å bli utsatt for morderiske angrep. Og i moderne tid så det vel ikke så sannsynlig at det kommer noen kamplystende samuraier
og går løs på deg når du hilser høflig på noen andre. Hvis man skal sette seg ned på en korrekt måte, så skal alltid venstre kne først i bakken, og det har sammenheng med at sverdet, som vanligvis var plassert på venstre side, trekkes fra sliren da, uten å risikere å skade benet. Det gir liksom mer rom for å trekke sverdet. Og i tradisjonelle kampformer, der man bruker sverd, så er det tillatt å sitte med tåballene i matta. På den måten så er det mulig å reise seg ganske raskt, og den knelende posisjonen kan jo bli ganske gunstig, i alle fall så lenge knærne fungerer. Det finnes jo en kampform som heter iaido, som starter mange teknikker fra akkurat den posisjonen, den knelende posisjonen. Og iaido er en sånn sverdkampform, der man trekker sverdet og utfører en teknikk i samme bevegelse. Så da er det viktig å kunne trekke sverdet uten å bli hindret av en sånn rar, ugunstig posisjon. Så når man nå har kommet seg ned på knærne, så hvis vi da tenker på judo, så ligger da oversiden av foten flatt på gulvet. Knærne har omtrent en knyttneves avstand. Føttene skal ikke krysse hverandre bak. Stortærne kan på en måte touche hverandre, eller være nær hverandre da. Så sitter du rolig og behagelig og hviler hendene på låret. Ryggraden skal holdes rimelig rett, og så skal du forsøke å puste jevnt og rolig for å prøve å liksom stresse ned. Selve bukket og hilsingen gjøres ved at hendene plasseres pent og pyntelig, ganske tett sammen, ca. 10 cm foran knærne. Peker du fingertuppene litt mot hverandre, og så bøyer du hodet, nakke og rygg sånn samtidig nedover og fremover, sånn at du beveger hodet ned mot hendene. Og du trenger ikke å gå helt ned og bøye deg helt i matta, men cirka sånn 30 grader fremover. Og så holder du gjerne den posisjonen et par-tre sekunder, og så går du opp igjen. Da har du hilst. Den stående hilsenen utføres ved at utøveren bukker lett ved å knekke litt i hofta, rett og slett. Passe på å holde føttene samlet, og så kan hendene henge sånn rimelig rett og avslappet på siden av kroppen, og så vil de naturlig bevege seg til forsiden av låra når du bukker, da. Og hodet, nakke og rygg danner også her en sånn rett linje. Og det hadde vært veldig greit hvis det bare var sånn, du bukker, og så er du ferdig med det. Men den stående hilsenen finnes i flere varianter, og i Japan er man jo opplært til disse måtene helt fra man er barn. Men for oss som ikke er født og oppvokst i Japan, så er det sikkert litt kunstig, men det er likevel ikke så vanskelig å forstå reglene. Og generelt så kan man jo si at jo mer formell situasjonen er, jo dypere bukker man, og desto lenger varer bukket. Det er jo egentlig ganske greit. Hilsingen, altså den stående bukkingen, gjøres i 4 ulike grader. Og her er det illustrasjoner på nettsidene hvis dere vil se noen bilder av det her, men jeg skal prøve å forklare det likevel. Først er det den minst formelle måten å bukke på, og det er den man gjør blant gode venner, og da gjør man et lett bøy, så ca. 15 grader forover, så det er så vidt man knekker litt i hofta der. Så har du den vanligste måten å bukke på i mer sånne formelle sammenhenger, for eksempel når du møter folk for første gang, kalles for keirei, og da bukker man dobbelt så dypt som blant venner, altså en ca. 30 grader fremover. Og mitt inntrykk er at det er denne formen for bukking som man gjerne bruker i kampsport, sånn som judo, i alle fall på vanlige
treninger. Jeg så under OL i judo nå nettopp at særlig etter finaler hvor man skulle vise motstanderen sin litt ekstra respekt og ære etter en kamp, så bukket man enda dypere, og da er du inne på en hilseform som heter saikairai, og det er en mer sjelden form for bukking i formelle sammenhenger. Da bøyer man som trent 45 grader og holder den posisjonen i opptil 3 sekunder. Og den brukes vanligvis for å uttrykke en dyp respekt, for eksempel for sjefen i et stort firma, eller for å be om oppriktig unnskyldning hvis man har gjort noe galt. Så går vi over til den absolutt dypeste og på mange måter mest ydmykende måten å bukke på. Her er det alvor, her bøyer man seg opp til 70 grader framover, altså sånn at ryggen omtrent er horisontalt, og så holder du stillingen i nesten 4 sekunder. Og det er sånn, jeg har sett på TV noen ganger når store firmaer skal be offentlig om unnskyldning for problemer de har påført samfunnet, det er sånne store greier. Og hvis dere googler, så finnes det et bilde av Barack Obama faktisk, som hilser på den japanske keiseren Akihito i 2009. Og det er ikke sånn at Obama skulle be om unnskyldning for noe, men han bøyer seg omtrent så langt som det vanligvis gjøres når man skal be om sånn offentlig unnskyldning. Og Akihito, han bøyer seg knapt i det hele tatt, så det virker som det er en litt sånn kulturkollisjon her, for de kombinerer dette bukket med håndhilsing i tillegg. Så det kan virke som om begge to ville forsikre seg om at de ikke tråkket feil. Og selv om det bildet ser litt klønt ut, så er jeg sikker på at begge to var enige om at det var en god måte å hilse på, at begge kom godt ut av det. Og hvis vi bruker Obama og Akihito som eksempel, så er det faktisk regelen når man skal lære seg japansk høflighet. Man øver og starter gjerne med den aller mest høflige formen, og du kan på en måte vanskelig tråkke feil hvis du er for høflig. Det er til og med sånn at store japanske firmaer, hvis du tenker sånn Toyota og Sony, legger inn det å bukke korrekt som en del av opplæringen av de nyansatte. Jeg har bare lyst til å legge inn et lite apropos her. Da jeg begynte med kampsport, så fikk jeg høre at det er to syn på hvordan man skal bruke øynene når man hilser. Og da var det sånn at man enten kan se på motstanderen slik at man hele tiden vet hvor denne motstanderen befinner seg, og andre mente at man kan vise at man stoler på hverandre og skal møtes til ærlig kamp ved å se ned i bakken. Jeg holder meg mest til den siste ordningen der man ikke har øyekontakt når man hilser, og det gjør jeg fordi jeg synes det gir mer mening på alle måter, bortsett fra en mørk bakgate selvfølgelig, og der bukker man kanskje ikke uansett. Så når man møtes til trening eller i konkurranse, så ikke se på motstanderen, men bukk høflig og hyggelig, og se gjerne ned i matta en meter eller to foran deg når du hilser. I treningsrommet, så er det ofte, altså i dojoen, så er det ofte sånn at treneren gir en kommando når hilsingen skal foregå, men det er jo ikke absolutt et krav om det. Ofte så er det sånn at treneren bare sier hajime, og så starter man å trene eller gå en treningskamp, og da bukker utøverne automatisk eller sånn uten noen kommando om det. Før og etter treninger, når man hilser på hverandre, altså at trenerne sitter på et sted og utøverne står eller sitter på en lang rekke, da er det enten sånn at treneren eller den høyest graderte gir denne kommandoen om å hilse. Og da sier man bare rei, eller så er det noen som legger inn noen lange rekker med ord og uttrykk og sånn, men hovedpoenget er at man skal hilse. Og da viser man både treneren og hverandre at man har respekt for hverandre. Og denne hilsingen, den skjer jo som sagt både før og etter treningskamper, den skjer i konkurranser, og for dere som har fulgt med på OL, så ser dere også at man bukker seg inn på selve konkurranseområdet, og når man er i en treningssal, så bukker man før man går inn i treningssalen også.
Så man kan nesten ikke bukke for ofte, rett og slett. Så hvis jeg skal prøve å oppsummere det her, så kan man si at hvis man utfører hilsingen på en ærlig og oppriktig måte, så kan den fungere som et uttrykk for respekt. Og respekt en av de 8 grunnverdiene i judo. Og hilsingen fungerer da som et uttrykk for respekt overfor alle som har bidratt til at du kan gjennomføre treningen, konkurransen eller faktisk det du skal gjøre der og da. Og da er det bare å dra på, da takker man jo både treneren og de som har lagd dojoen, båret matter, de som arrangerer konkurransen, de som selger pølser i kiosken, altså alle som bidrar til at du får trent i judo. Og så viser man selvsagt respekt overfor de andre utøverne, fordi judo er jo en lagidrett, og uten de andre utøverne på treningene kunne man ikke ha utviklet seg som utøver. I tillegg er jo hilsing også et tegn på at man respekterer og følger de mest grunnleggende reglene og filosofien bak den kampformen man trener. Og det var her Toku feila i den historien vi fortalte i starten, men da han kom tilbake igjen til Kodokan, så fulgte han reglene og sørget for at alle andre også gjorde det. Kanskje man kan si det sånn at hilsingen og bukkingen i judo tilsvarer disse lange takketalene fra Oscar-utdelingen, og at i bukket så ligger det, eller i den hilsingen da, så ligger det en takk som rettes mot alle. Alle skal nevnes, og alle skal med, og sånn er det jo i disse talene, og kanskje bukket da på en måte har noe av det samme ved seg. Det som sikkert at hilsingen blant de fineste og viktigste delene av judo. Med det det på tide å avrunde denne episoden. Likte du det du hørte, da kan du gjerne tipse andre om Judomania, både nettsiden og podcasten. Husk å følge eller abonnere på podcasten, og skriv gjerne en kommentar der du hører på dette. Og så har jeg et lite bonustips til slutt. Meld deg på nyhetsbrevet. Da får du de viktigste oppdateringene om hva som skjer på nettsidene og podcasten en gang i måneden. Du melder deg på ved å gå inn på judomania.no/nyhetsbrev. Det var alt for denne gangen. Takk for at du hørte på. Ha det bra.